Men det en ny statue, eller en... Ja, den kom for 2 år siden, den her. Og det vår vikingehelt i Göta som heter Tröntor i Göta. Og han liksom vår stolthet her i området. Ja, han liksom... Han var vikinghøvding her, og han... Det er godt og vel 1000 år siden han opererte her. Ja. Og det mange kveder, gamle kveder om han. Og for eksempel de kveder som jeg opptog i det gamle huset, det handler om Trønd. Og han ville ikke la seg kristne av den norske kongen. Det var flott, men det var synd han ikke var edru kunstner når han satt opp dette. Ja, det litt skjønt, det der. Nå går vi her blant de gamle huset her i Göta. Hvor gammel denne bebyggelsen da? Det var 1860, sa han. Nei, 1833. Så de veldig gamle. Er det et slags museumsområde, dette? Ja, altså der bor folk faktisk ennå. Men så det et av dem som museum nå. Og ja, det var så betaget. Har de malt grunnmuren svarte? Ja, artig. Ja, jeg synes det veldig interessant. Og nemlig på min første CD så opptog jeg en sang her inne i det her hus. Åh? Fordi alt lavet av tre, og det lyder veldig varmt og godt. Sånn. Skal vi gå inn? Ja, gjerne. Hvor gammel var du da? Da jeg var 16. Du var 16. Og jeg tog alle coverbilder og sånt her. Folk var så små i gamle dager. Det var sånn... Ja, visst. Det oppe? Var det den første innspillingen du gjorde dette? Ja, den gjorde jeg her. Og det var liksom... Det ser jo nesten ut som det enda eldre dette her, synes jeg. Og jeg synes det så kul. Det bodde kanskje, du vet, 20 mennesker her inne. Ja. Så var det 3 i hver sånn seng og... Det var så her gjorde du og din oldefar... Ja, så fikk jeg... Min oldefar lærte meg mange gamle kveder og sånt. Og han liksom... Det var et kvede som handler om Göta, det her stedet, og om... Ja. Og så fikk jeg han til å komme her, og så opptog jeg han med en sånn sang. Ja. Del av det kvedet, så opptog vi det her inne. På min første CD. Så. Fantastisk. Det gøy å gjøre innspillinger på steder som utenfor et studio. Ja, det ganske liksom... skjerpende. Og det har en veldig... Det har her en veldig varm lyd og en historie. Det liksom... Stemningen blir deilig. Ja, jeg hører med. Det i fullt bruk som museum. Men folk på vei inn her.